Med Marcel anbudsvarsling får du full kontroll over det offentlige anbudsmarkedet, og du vil motta forskjellig informasjon spesifisert på de områder som er viktige for deg og din bedrift. Som kunde av Marcel vil du ha din egen forside, som dere ser her, hvor dere har oversikt på konkurranser som er viktige for dere, med ikoner til forskjellige funksjoner som dere også kan få tilgang på. Her kan dere styre profiler, og dere har også mulighet til å gjøre forskjellige søk. Det vi kan gjøre nå er å starte å gjøre et søk på en profil. Jeg har laget meg en søkeprofil som er basert på alt av konsulenttjenester. Jeg definerer periode, og det jeg får opp nå, det er da 24 treff. Vi markerer våre anbudskonkurranser som skal besvares i Marcel-portalen med Marcel-logoen. Myntene vil fortelle dere hvilken størrelseverdi det er på konkurransen. Her leser dere hvilken type kunngjøring som dere har mottatt. Dette ikonet forteller dere om det er en offentlig eller om det er en privat bedrift sin anbudskonkurranse. Når det gjelder anbudskonkurransene, så vil du her få oversikt på alle konkurranser som er publisert i Doffin, men også TED. Og du vil også få de anbudskonkurransene som kun er publisert i Marcel-portalen. Det vil da si, du har mulighet for å motta noen anbud som er under norsk terskelverdi, under 1,3 millioner, som kun er publisert i Marcel. Det samme gjelder private bedrifter som Marcel har som kunder. Når Marcel henter anbudskonkurranser fra TED eller Doffin, så går vi gjennom hvilke varer og tjenester som skal kjøpes, og legger til eventuelt CPV-koder hvis vi ser at det ikke er kodet riktig for å treffe riktig leverandør. Fremtidig anbud og offentlig salgsleads er noe du har muligheten til å få hos oss, og der får du informasjon om hva de offentlige har tenkt å kjøpe inn fremover. Det kan gi deg en unik innsikt på hvilke anbudskonkurranser som skal publiseres i fremtiden. Offentlige budsjetter og investeringsplaner er informasjon om hva de har satt av penger til når det gjelder investeringer i kommuner og fylkene. Her kan du bli varslet når det blir fattes nye beslutninger om offentlige prosjekter og investeringer som skal settes i gang. Dette skal da være innenfor inneværende år og opp til 3 år frem i tid. Offentlig salgsleads er overvåkning av kommuner, byråds- og fylkesmøter, hvor det gjennomføres beslutninger om innkjøp som skal gjennomføres. Alt dette er kun tilgjengelig for Marcel-kunder. Med denne informasjonen så har dere jo mulighet til å starte en tidlig dialog før anbudet blir publisert ut, som gjør at dere kan stille spørsmål og komme med forslag og tips til anbudsplanene. Rett og slett komme i dialog med innkjøper. Når det gjelder utløpende rammeavtaler, så har dere mulighet til å stå enda bedre rustet til å planlegge kommende salgsaktiviteter. Her kan dere få informasjon om dato for første inngåtte avtale, kontrakter og varer og tjenester, det vil da si hvem som hadde kontrakten sist, hvem som er ansvarlig for anbudsprosessen hos innkjøper ved sist anskaffelse. Så utløpende rammeavtaler, det blir ofte brukt av de som liker å være forberedt og ha en god oversikt. Rammeavtaler skal i hovedenhet ikke vare i mer enn 4 år. Man har mulighet til å gjøre frisøk i Marcel-portalen. Det kan man gjøre her. Og der kan man søke på det man eventuelt selv ønsker å søke på utenom søkeprofilene. Du kan da søke på søkeord, dokumentnummer, oppdragsgivere, definere innenfor sektor og eventuelt hvilken type informasjon du er ute etter. Marcel konkurrentovervåkning. Det finner vi her. Det er et business intelligence-verktøy som er designet for å overvåke selskaper som selger til offentlig sektor. Her kan du sjekke ut og eventuelt overvåke forskjellige selskaper. Sjekk ut dine egne konkurrenter. Det er også mulighet for å vurdere markedsposisjonen i hjemmarkedet og i utlandet. Eventuelt undersøke potensielle nye markeder og segmenter. Vi kan jo gjøre et søk. Jeg kan jo late som at PwC er min konkurrent.
Og her ser jeg de forskjellige avdelingene som er knyttet til en eller flere kontrakter. Jeg ser da her hvor mange kontrakter de har mottatt. Jeg kan gå inn på bedriften og få mer spesifisert informasjon. Og jeg har også mulighet til å klikke meg inn og se hver enkelt kontrakt. På konkurrentovervåkningen så har du også muligheten til å lage egne søkeprofiler som gjør at du har mulighet til å få varsling. Du har også muligheten da til å overvåke dine konkurrenter og se hva de får tildelt til enhver tid hvis du ønsker. Alt vi får varsling på vil også samle seg i denne knappen som heter Mercell Update. Den gjenspeiler min anbudsvarsling, det jeg får på mail hver eneste dag. Så her kan jeg søke meg også tilbake i tid og finne informasjon som jeg har mottatt på mail. Så alt blir lagret i Mercell-portalen. Ønsker dere å vite mer, eller ser dere at noe av dette her kan gi en verdi til bedriften deres, så ta kontakt med oss.